min i alt ego. Ja, hva synes dere? Skal vi stjæle alle malene der? Nei, nei. Takk og lov. Vi skal stjæle alle tre. Kanskje verdens mest kjente motiv. Skrik. Mer enn verdt. Flere milliarder. Er ikke det litt mye, ja? Se her, ja! Ja, er det noe stort på gang, Egon? Jeg ser det er noe stort på gang. Ja. Jeg er bare så synd å si at den aldri har levert. Kultur! Det er Olsen. Olsen. De har tatt ham. Svensk! Selveste. Ja, ja. Klassisk. Mange takk. Hva er det du driver og planlegger deg, Egon? Og når museet stenger, da setter vi i gang. Hva har dere gjort her? Sikkerheten her blir stadig bedre. Du har ingenting å hente her, Olsen. Veldig ut fra mitt museum. Vi ses. Vi er ikke det. Brannsikkert, sprengningssikkert, klimasikkert, virussikkert og innbruddsikkert. Ikke for det, Egon. Den dagen fienden banker på døren vår, skal vi bare åpne opp og si «Kom inn til meg med åpne armer!» Rumper!